beskjed fra kaptein Stefan Strandberg var som følger I dag skal vi ut og kose oss, vise hva vi kan for A-laget. Kom inn mot Viking, gjorde goal. Få starte her I dag. Dette Bekk Riisnæs. En tøff takling der ute. Frisparket. Stanges unna Segberg. Petter Strand. Her kommer skuddet. Bokser unna. Retur da. Ofkir. God I disse situasjonene. Simen Vatne har han. Her Isak Atanga som først på den. Det helt strålende gjort. Kan sette den! Ramsland! Aalesund tar ledelsen på ballen. Aalesund I føringen på Oslo Øst. En ambisiøs frispilling. Den tvers over passningen, den snapper Atanga opp. Inn på tvers. Der Ramsland. Hammer Kjelsen som slår mot Enno Bitri. Enno Bitri står på her da. Og derfra bare hugger Aalesund. Det sløvt av Vålerenga. Det noen sjalangt angrepsspill bak der. Og det straffer Aalesund. Ja, Tanga var våken med. Og inn på tvers der til Ramsland. 0-1. Ofkir. Det god ball, og der kommer goalen! Andrej Ilic, han hentet inn! For å gi Vålerenga mål, og det nettopp det han gjør! Og Ofkir servitør. Et strålende innlegg. Fram I forrige hjemmematch. Nummer 10 for hjemmelaget. Riisnæs starter veldig bra der og får også hodet på den. Han slår Diop I lufta. Ofkir trekker helt over til venstre. Bekk Riisnæs slår inn. Og her kommer skuddet. God mulighet for Vålerenga. Elias Hagen som får den. Bak. Helt over på bakre. Inn igjen der fra en Vålerenga-spiller. De står I kø her, Aalesund! Ofkir her. Og det godt gjort av Mohamed Ofkir. Her åpner det seg for Vålerenga. Bort med Segberg og for en thriller. Sandefjord med 3 poeng I går. Vålerenga ned på kvalikplass. Og her kan de. Oh, det en god mulighet. Ikke frispark. Det glitrende gjort. Se på det her. Det blir veldig mye løping for Atanga og Christensen. Kampspillerne. Bjørdal. Det innlegget hardt, og det godt slått, og så det stor redning, retur! Borchgrevink igjen! Av nervøsitet over intility. Ser vi situasjonen. Strand ikke I... Offside. Det korrekt. Kraft I luftrommet. Corner. Slåss mot første. Og der det pause.
på Intility. 1-1 har vært en thriller. Ser du som du gjør ett bytte Hammer-Kjelsen med liten feil før 1-0 der? Det litt av bakgrunnen? Nei, grunnen at vi vil ha inn en venstrefot der, og Martin har en fin venstrefot. Så han litt mer offensivt anlagd. Og... Inn på tvers. Står etter Elias Hagen. Skuddet der da. Kulminerer I corner. Bekker Riisnæs. Elias Hagen. Her kommer skuddet! Projektil. Skyter den som en linjal gjennom lufta. Helt strak og rett ballbane. Magnus Riisnæs. Nytt solid innlegg. Posisjonen hans ligger på skulderen til midtstopperen på blindsida. Han fanges ikke opp. Mellom stopper og bekk. Det der en goal, gutter. Nikolai Hopland også inn. Han skal inn for Melland. Til Segberg. Henger den opp på bakre. Blir litt for langt for Ramsland som tidlig inne. Og så det også avvinket på offside. Hopland. Kittola nå. Den ballen der spennende for Ramsland. Og se på det her. Kommer skuttet. Og det en solid blokk av Elias Hagen. Kommer inn for Ramsland som har løpt seg tom. Da går Karlsbakk ut på venstre siden hvor Ramsland har spilt I. Bjørdal går av. Stått godt på her nå, Børven. Nei, Bjørdal. 8 minutter igjen på kampuret. Og her kommer skuttet. Det trafikk der inne. En og bitri. Vinner flere dueller på rad. Petter Strand. Og så får Vålerenga et frispark. Oi, oi, oi. Farlig ballmes. Her da. Moctar Diop. Og så Stefan Strandberg på jobb. Vålerenga-kapteinen kaster seg inn. Andrej Ilic med to goller. Magnus Bekker Riisnæs med to målgivende har også vært veldig, veldig tonangivende. Og her det Segberg, som stoppes av Storevik. Vi over annonserte tilleggstid. Og der det over på Intility. Halve mai gikk, juni